se her, pappa. Okay. Når det kommer sånn, så betyr det at den liker det. Jeg tror det å bli pappa, det er det heftigste som har skjedd meg. Det er det vakreste, og det å få noe inn i livet ditt som betyr mer for deg enn deg selv, uansett, det er helt vilt. Men altså, noen kommer til meg og bare, pappa, du? Action! Med hvilken stemme, hvor høyt? Da kjører vi. Hva vil vi ha? Likestilling! Ja til frihet! Hva vil vi ha? Frihet! Hva vil vi ha? Frihet! Jeg tror jeg har vært engasjert i likestillingskamp i snart 50 år nå. Funksjonshemmede er jo Norges største minoritet, men det ikke alle vet er at vi blir utsatt for menneskerettighetsbrudd hver eneste dag. Bydelen der jeg bodde foreslo at jeg skulle operere inn et kateter hvis jeg trengte å tisse på natten. Dette er systematisk diskriminering, og det skjer hver eneste dag, fordi våre folkevalgte politikere lar det skje. Det er jo de som har kontroll på hele min skjebne, hele mitt liv. Og det er skikkelig skipt og vondt. Det er ikke rampen. Det er ikke rampen. Hva? Det er ikke rampen. I mange år følte jeg at jeg bodde i et lite bur. Diskrimineringen er så gjennomsyret at mange ser den ikke engang. Funksjonshemmede får jo høre hver eneste dag at det er du som har feil, det er du som er problemet. Jeg er ikke syk. Jeg er ikke en diagnose. Dette er ikke historien om å endre oss. Det er historien om å endre samfunnet, om å forandre verden. Hva vil vi ha? Likestilling! Når vil vi ha det nå? Alt for lenge mennesker sier til oss at de må endre oss. Men nei, du er ikke et feil. Det er så sykt viktig at folk ser det som et samfunnet som rettes opp i. Ikke oss som mennesker. Hvorfor i all verden skal ikke alle få lov å være ansvarlig i sitt eget liv? Så er det en gruppe som virkelig har vært tålmodig til det uutholdelige, så er det jo funksjonshemmede. I kampen for frihet har vi ventet i tiår etter tiår. Og det vi vet, det er at endring, det kommer ikke av seg selv. Det er jeg som er sjefen over mitt eget liv, og ingen andre! Stå sammen. Vær selv. Vær stolt av deg selv. Enhver må kreve sin rett. Så bli med og kjempe vår kamp, for den er ikke over.